Why?
Oh, so distraherad den där då. Det gick inte så bra. Nej, jag syns det gick väldigt bra oavsett där vi löpte fort igenom. Nej, jag må... Nej, jag blev knockad två gånger. Ja. Det var inte så bra. Så är det då när du blir länge till på. Ja. Ja, då får jag gjort mer faction missions i detta område här för imorgon då. Du har blivit 35 år. Ja, det är. En elevator, vann... Har jeg mana potion? Nei, det er ikke. Masse vann. Hadde jeg noe... Hva er det jeg skulle begynne egentlig? Legge frem meg ting i hvert fall. Jeg har jo ikke noe livere nå. Jeg vet ikke om du hadde en expedition. Nei, jeg hadde ikke noe expedition, ja. I see the light is still with you. Jeg har ikke giddet å ta de der nede der igjen. Men jeg skal jo ned der nå, så da får jeg ta det nå da. Det er en lett måte å få masse faction tokens på da. For eksempel nå når du får noe. Hva? Når du får nok tokens, så har du muligheten å kjøpe våpen da, eventuelt, eller som jeg... Jeg snakket om å fortsette med å bare kjøpe det gearet til level 40. Hm. 15 ulver, ja. Jeg har den 5 med large helmen, for jeg skal stå og fiske en god del nå, så... Lagde du mye lumber i sted, sant? Eller? Jeg lagde masse, ja. Ja, har du også donert 20 lømper? Jeg må ha det på meg. Jeg skal donere noe til deg. Jeg har kista her oppe. Ja, jeg bare lurer vann. Jeg skal bare 200. Hvor mye tok du? Jeg tror det. Jeg trodde jeg skulle ha 50 på den ene. Ah,
Full av drit. Ja, man finner du drillen nå, Ja, jeg kikker gjennom ting her også. Ja. Skriver på. Men nei, den dårligere da. Det går masse opp. Ja. Constitution, trengte jeg det? Det hjelper bare å få litt med liv. Burde jeg bytte ut altså den og den? Skal se hvert øyeblikk, så bare... Jeg får mye mer gearscore, og jeg blir heavy. Ja, den hadde byttet. Hør det da? Ja. Den er jo ikke blå, det irriterer meg. Ja, men du får sikkert noe blått nå etter hvert, men det er en grei midlertidig hen. Jeg går tom for piler også. Du som sa at jeg aldri kom til å gå tom for piler. Ja, og hva sa jeg til når jeg fikk dette kvistret? Ja, bare la det være. Ja. Nå har du gitt meg beskjed at du trenger noe, så skal jeg fikse til deg. Jeg begynner, så jeg har 132 til inni storage. Jeg tok akkurat ut 500. Eller fylt opp til 500. Ja, ikke sant? Køst ut. Hva skal du ha, Bud? Timber. Lumber. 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 41 lumber. Nei, jeg trenger bare 20. Ja, jeg har 41. 20. Der er du. Savner en av poloen din. Vær så styr. Så styr! Hvorfor kan jeg ikke få noen fine klær her? Kule klær. Jeg likte den kåpa jeg hadde, men nei da. En Napoleon, du? Ja, nei, ikke en Napoleon for så vidt, men... Alt annet. Jeg skulle kvitte på meg litt skinn. Det er så tungvint å finne fra noen av skinsa her. Det er ikke de jeg har på toppen, liksom. Bare innimellom overalt. Skin på den? Nei. Å, den var stilig.
så vil jeg ha den dyker. Ja, den bare, det forskjellig. Hva er det jeg driver på med? Du skulle opp til det der piratene, var det ikke det? Stemmer. Jeg skal prate med den, prate med den. Hva er den? Bison eats Vogelsweer. En alligator. Greg. Jeg må bort her. What? Jeg ser ingenting på kompasset mitt. Ut og til høyre. Nå kjøpte jeg meg en ny fiskestang. Kjøpte en ny? Med ekte penger, eller? Nei, med penger i spillet. Ja. Jeg måtte jo spørre, da. Hvor er jeg i Black Market, holdt jeg på å si? Tradingposten. Skal jeg ha linksene? Skal jeg ha tre links? Jeg får selge det neste backpack som jeg kan lage på level 40 da. Selger den for 4000 gull. Jeg skal ha penger med det. Ja, det koster jo 1500 eller 5000 for å kjøpe den der tingen du trenger for å lage den da, så...